Sånn, da vi klar for nok en forelesning i serverdrift. Jeg har rettet opplegg 4. Og vi kan gjennomgå det neste uke. Det viktigste i denne oppleggen var jo egentlig å klare å bruke easy mailing list make kommandoen, og det har de fleste gjort. Men det er noen detaljer der da, som noen misforståelser og noe slurv som jeg har lyst til å påpeke. Men det kan vente en uke. Det går fint. Neste opplegg la jeg ut nå nettopp. Vi kan ta opp den. Den handler om DNS, som er dagens tema. Og det er en stor styggen. Det er den verste oppleggen i kurset. Men for å gjøre det håndterbart for dere, det er ikke noe vits å lese hele, altså. Vi skal bare påpeke et par ting. For å gjøre det håndterbart for dere, eller mindre frustrerende, så har jeg lagt inn lenker, og så står taklyset på, ja. Da ser dere jo ingenting. Diverse steder så står det «Se tips», og så er det lenker til de filene som ligger i den tipsmappa. Så de plassene hvor det er naturlig å lese de tingene, så er det lenka til det, for da sparer dere for masse arbeid. Så der er det en tips, og her er det tips, og der er det tips. Og de er viktige å ha sett på, fordi at læreboka er litt utdatert. Så jeg kommer til å gjøre noen av de tipsene i løpet av forelesningen i dag, for det jeg skal vise, og ellers så må dere følge med. Dere har god tid på denne. Det ser fristet er 16. november, så det er røffelig 3,5 uke. Men dere trenger den tida. Så når vi på en måte er ferdige med forelesningen i dag, og dere har fått litt oversikt over teorien, så bør dere selvfølgelig lese læreboka i tillegg. Stig på, stig på. Og så er det bare å begynne, altså. Dere ser at oppleggen er først en praktisk oppgave, og så er det 3 teorispørsmål, og så er det 3 oppgaver som handler om å bruke programvare. Og der er det massevis av muligheter for å gjøre feil. Så selv med mine tips der, så kommer vi til å slite masse. Så ikke utsett det her til 2 dager før, for da går det ikke. Og så ser dere også at vi begynner å nærme oss desember, så det er egentlig ikke så innmari aktuelt å gi dere så mye utsettelse heller. Så kommer det 1 kort opplegg til etter der, som handler om skripting. Sannsynligvis. Pleier å gjøre det i alle fall. Men vi skal begynne å gjøre en del av det her, vi skal prate om det, og så er det på en måte bruke den oppgaven her i samspill med boka. Så vil de utfylle hverandre, og dere vil få både vite hva dere må kunne, og hva dere må få til av ferdigheter. Hvis vi går på planen vår, så er vi omtrent på uke, er vi på uke 43 nå? Ja, vi ligger igjen foran, det var sånn det var. Så vi var ferdige med aksessprotokollet sist, så da skal vi begynne med uke 44. Som er bind, TinyDNS og DNS cache. Riktig nok i akkurat motsatt rekkefølge, det er ganske fascinerende. Vi skal ta DNS cache først, og så TinyDNS, og så bind til slutt. Mens teorien som jeg kommer til å forelese i dag, er jo selvfølgelig bare én knagg, og det er DNS. Det er det det handler om. Og uten DNS så funker ikke internett, så det her er steinviktig. Det er vel det viktigste dere lærer. Apache er en god nummer 2, altså Apache og HTTP, men DNS, det skal sitte, altså. Det kommer alltid på eksamen. Og det er en utrolig viktig jobb av det å drifte IT-systemer, at det fungerer. Så med ikke noe mer utsettelse, så tar jeg opp forelesningen, som er veldig kortfattet. Velkommen til deg også. Så den her funker ikke uten å lese i læreboka. Jeg kommer ikke til å si alle ting. Jeg kommer til å gi dere noen knagger å henge på, men så må dere fylle inn selv. Og en del av dem blir dere altså tvunget til å fylle ut, fordi at dere må gjøre oppliggen. Så
Det går nok bra. Ja, når det kommer til installasjonen av de forskjellige tingene og sånn, så tar vi det etterpå. I den gangen her så er det en sånn, ja, vi kan si det tar det først. Tidligere så har det alltid vært sånn at du installerer med apt eller aptitude, og alt har vært satt opp for deg. Når det gjelder de verktøyene her, så er det halvveis satt opp. Så derfor må vi være litt obs. Og det står det som sagt i de filene jeg har linket til som det står tips. Der står det her obs, men jeg skal vise en gang om. Så DNS, domain name system, altså et system for domenenavn, eller rett og slett en navnetjeneste for ressurser. Vi vet at alle ressurser på internett, det har en IP-adresse. Den IP-adressen består av fire tall skilt med punktum. Og vi skal prøve å oversette det til et domenenavn, eller egentlig omvendt da. Ja. Vi skal si litt om verktøy etter at vi er ferdige med teorien. Men det er det her vi snakker om, ikke sant? At du har et domenenavn, db.no, som er et navn på en ressurs. Og den ressursen vi snakker om, det er det, den der, som har en IP-adresse. Så da ser dere på formen at det er, som jeg sa, fire tall skilt med punktum imellom. Og IP-adressene hver sånn oktav går fra 0 til 255. Så mellom hvert punktum der så kan det være et tall som starter på 0 og som slutter på 255. Det er greit å vite. Det her er det som vi kaller IP versjon 4. Hvor man essensielt har en 32-bit adresse, som gir deg en hel haug, men ikke nok. Derfor er det også noen som har hørt om IP versjon 6, som gir oss mange, mange flere adresser, som gjør at kjøleskapet vårt og telefonen, eller ikke telefonen, men klokka, bilen, alt mulig rart, kan få egne IP-adresser. Ikke bare laptopene og PC-ene våre og sånne ting. Men det var en liten digresjon, bare for å sette det på plass. Så domenenavn, eller DNS, det er det som tar oss fra domenenavnet til IP-adressa. Og så er det faktisk funksjonalitet som tar oss motsatt vei også. Et såkalt reversoppslag. Det skal vi også se på. Men den viktigste veien er fra domenenavn til IP-adresse. Fordi at domenenavn er det vi mennesker forholder oss til. Ja, litt historie. Er det noen som har hørt om ARPANET? Ja, når man snakker om internett, så har kanskje noen hørt at ARPANET var det som var forløperen til internett. Vi må tilbake til slutten av 60-tallet, kanskje 68, hvis jeg husker rett. Jeg er ikke sånn kjempegod på årstall, men røffelig der, så ble det startet opp av det militære, eller av forsvaret i USA, rett og slett. Og det var rett og slett datamaskiner som var koblet fysisk sammen i de forskjellige delene i USA for at de skal kunne kommunisere. Og det var bygd opp for å stå imot atomkrig. Så det var redundans. Kablinga gikk ikke inn til ett sentralt punkt, og så gikk det ut igjen. Det var koblingen mellom alle punktene. Og sånn er internett fortsatt designet. Og ARPANET, det vokste og utviklet seg til det som vi kaller internett. Og overgangen var i 83. Da sa man at nå var ARPANET tilgjengelig for alle, ikke bare for militære og for forskning, men det var i prinsippet tilgjengelig for alle, og det skiftet på en måte navn og protokoll. Så i 83 så var det den TCP-IP-protokollen som ble brukt. Hva er essensen? Jo, det er gamle tingene her. Og DNS kom året etter, i 84.
da kom det på plass. Og det kom som en nødvendighet fordi at ARPANET eller internet hadde fått så mange noder. Opprinnelig så var det utrolig enkelt og banalt system. Altså helt i begynnelsen så hadde bare alle sammen en tekstfil, så sto det et navn, og så sto det en IP-adresse bak. Alle sammen hadde sin egen tekstfil som de hadde lagret på sin datamaskin, eller sin tjener da. Og alle sammen hadde sin lokale kopi. Og når man har et nettverk med 10 datamaskiner, eller 100 for den saks skyld, så er det greit. Og var det sånn at noen av de i nettverket satt en ny maskin på nettet, så kunne de ringe til de andre. Hallo, jeg har satt opp en ny maskin som heter, ja, hva heter det? Example.org heter jo alle sammen, som har fått IP-adresse det og det. Eller ARPA-adresse som det hadde da. Og så oppdaterte alle sammen filene sine. Men da måtte du si fra manuelt til alle sammen, enten ved telefon eller ved, kanskje ved å sende en melding over det nettet du hadde. Ulempen med det der er jo helt åpenbar, at det er veldig tungvint å vedlikeholde, men det verste er at du er ikke sikker på at alle sammen har samme informasjon. De hadde jo hver sin kopi på hver sin server, så du visste aldri om de hadde det samme oppsettet. Så det der løste de, i anførselstegn, ved å introdusere en sentral fil, som dere faktisk kan se spor av i maskinene, både på Windows og Linux og på Mac, som heter hosts.txt. Den ble vedlikeholdt sentralt, så hver gang du hadde en endring, så ringte du til, holdt på å si, de som hadde ansvaret for filen, om det nå var et kontor i Forsvaret, eller om det var et privat firma, det er ikke så nøye. Det var nok et kontor i Forsvaret. Så ringte man inn dit, og den ble oppdatert ukentlig, og så kunne alle sammen gå og hente den da, en gang i uka. Og da var man sikret at alle hadde samme fil. Og det var utrolig viktig, for da var man på samme nivå, man visste, hadde oversikt over hverandre, og så videre. Men i det øyeblikket det ble tusenvis av maskiner på nett, så ble det her fryktelig tungvint. For det første så var det mye arbeid å vedlikeholde filer, slette oppføringer som skulle vekk, legge til nye, og så gikk det sakte. Du opprettet en ny server, og så kunne det gå opp til en uke før den ble synlig for resten av verden. For serveren ble på en måte ikke synlig før den dukket opp i den oppdaterte filen. Så for å løse de her problemene med vedlikehold og effektivitet, så oppfant man DNS. Og som sagt, det der ble tydelig allerede med en gang internett ble åpnet opp, og i 84 så var det på plass. Og så har det selvfølgelig utviklet seg hele veien, men grunnleggende så er det veldig likt. De her hosts-filene, de kjenner vi igjen som etc hosts. Skal vi bare... Den ligger der. Og som standard så ligger bare localhost og ditt eget domenenavn inni der. Men hvis du har lyst til å overstyre internett, altså overstyre DNS mener jeg, unnskyld, legge inn dine egne data som gjør at når du skriver db.no så blir du sendt et helt annet sted fordi at du er så lei av Dagbladet, så kan du gjøre det. Eller hvis du har en server som du har satt opp som ikke er registrert i DNS enda, for at ikke du har, du skal bare drive og teste, så kan du gjøre det her. Og webutviklere, de gjør det her utrolig mye for å ha en lokal kopi av et domene, men for at alt skal være reelt, så går de altså inn i hosts-fila og setter opp det domene lokalt på sin maskin. For da virker alt riktig der, uten at man påvirker resten av verden. En artig bruk av det her, som har vært populært i mange, mange år, litt mindre nå, det er å stoppe reklame på nettsider. For at reklame blir servert fra gjerne en serverpark, med et gitt sett med domenenavn eller IP-adresser. Hvis du da tar de her og sender de i et svart hull, hvor det ikke er noe svar, så vil all reklame på nettsiden forsvinne. Så det er samme konseptet egentlig som adblocking nå til dags, bare at nå kjører det i nettleseren. Dette kjørte altså på serveren og bare sendte
alle forespørsler til et sted hvor det var reklame, hvor reklame hentet fra, den fikk ikke noe svar. Så bare putsch. Ulempen med det var selvfølgelig at de filene her ble 10.000 vis av linjer, og så måtte de vedlikeholdes og så videre. Men du kan leke deg med de her. Men de er altså for lokalt bruk, påvirker bare din maskin, og ikke noe annet. Så hva gjorde DNS, som var genialt? Jo, den lagde et hierarki, sånn at det var ikke én person eller ett kontor som hadde ansvar for hele internett, men man delegerte ut ansvar i forhold til det hierarkiet. Så på toppen så hadde man ansvaret for de som visste de forskjellige toppnivådomenene. Vi kommer tilbake til hva det er, men på en måte det som var knyttet til land, er den enkleste forklaringen. Og så når du kommer ned på landnivå, så sitter et organ der igjen som har ansvar for de domenene, og som kan delegere ned til bedrifter eller organisasjoner. Og så i en organisasjon, så kan man velge å delegere videre. Så en kjempestort universitet for eksempel kan velge å delegere deler av sitt navnerom, da, som vi kaller det, videre ned. Og det her er masse ord, men poenget er i hvert fall at du lager et tre ut av alle domenenavnene dine, som altså, et tre er jo hierarkisk, og når du har det på plass, så kan du delegere ansvar. Og den delegeringen av ansvar gjør at du kan oppdatere umiddelbart. Det er lett å vedlikeholde, fordi at du har bare ansvaret for akkurat ditt eget område. Så da løser du alt sammen på en gang. Ja. Det her har jeg sagt allerede. Det eneste var det siste punktet her. De her domenenavnene våre kan være relative eller absolutte. Vi bruker de som regel absolutt. Vi sier db.no. Men du kunne også sagt at du var allerede kommet til .no, og så sa du bare db. Men som regel så opererer vi altså med komplette eller fully qualified domain names. Så hvis vi skal skjønne denne trestrukturen, da, så må vi rett og slett tegne litt på tavla. Så dere som ser opptaket, dere får innbilde dere det her. Jeg skal begynne med å bare skrive ned noen domenenavn her borte på venstre sida. MIT.edu. Google.org. db.no, amazon.com kanskje, så for å skjønne hvordan de her domenenavnene er bygd opp, så består de av forskjellige zonenavn skilt av punktum, akkurat som IP-adressene var delt opp i tall, i fire tall delt med punktum, så er domenenavnet også delt opp i biter med punktum imellom. Og så begynner vi å lese fra høyre, egentlig fra høyre til venstre. Ikke når vi sier det, for vi sier jo mit.edu, men når vi skal lese hva det her egentlig er, så begynner vi på høyre sida, så ser vi, jo, det første som kommer, det er edu, og det er toppnivå. Dere skal se etter hvert hvorfor vi kaller det toppnivå. Neste nivå kommer etter punktummet MIT. Sånn kan du gjøre med alle adressene nedover her. På google.org. Ja, det er vel en kom der også faktisk. Det er ikke så farlig. Så er det toppnivået vårt. Og så er andre nivå Google. Kommer vi til NO, så er det toppnivå. Og DB er andre nivå. Og for moro skyld så kan vi jo ta med himolde.no. NO er toppnivået, og andre nivå er himolde. Og så har du amazon.com. Så vi ser at vi har en hel haug med toppnivå. Så hvis vi skriver de bortover helt øverst i det som vi kaller treet vårt, kan vi skrive noen av de. IDU, com, org, NO,
Og den lista den er selvfølgelig lang. Alle land har sitt eget toppnivå. Så har du en del sånne standard domenenavn som vi kjenner til. Og så er det masse spesielle, rare ting der ute. Og så driver de og dikter opp nye. Det her kunne vært toppen av treet vårt. Men helt, helt øverst så er rota. Som bare er et punktum. Det punktummet det pleier vi å ignorere. Men egentlig så starter alle domenenavn, eller slutter alle domenenavn med et punktum bak. Så det er egentlig mit.edu.com. Det er egentlig db.no.com. Men det punktummet kan vi utelate. Men det punktummet der, det er starten av treet vårt. Så deles treet ned i alle de toppnivåene vi har. Nå tegner jeg streker fra det øverste punktummet ned til edu.com.org.no. SE, hvis du vil. Alle slags navn bortover her. Som sagt, hovedsakelig land, men også en samling med spesialdomener. Og så er de her delt opp igjen da, i neste nivå. Og vi vet i hvert fall at under EDU så ligger MIT, så ligger sikkert Stanford, så en hel haug med andre amerikanske universitet. EDU har typisk vært brukt av amerikanske universitet da. Kommer du bort på NO, som et eksempel, så hadde vi et andre nivå der, var DB. Et annet er UiB. Et tredje er himolde.no, og så videre. Og så kan du dele enda lenger ned. Hvis du går på himolde, så vet vi at under der, ja, hvor godt kjenner dere himolde? Nei, vi har en som heter kvalitet. Vi har en som, hva er det vi har da? Har vi noe annet spennende? Dette burde jeg vite da. Ja, vi har jo www da, som er et kjedelig eksempel. Og www2 og så videre. Og så kunne man tenkt seg at hvis under kvalitet var det enda mer, men ofte så stopper det her nede. Så du har rota, toppnivå, andre nivå, og så eventuelt det tredje nivå, og så er det delegering her. Så poenget er at øverst så sitter det de som styrer internett. Er det IANA? Det er i hvert fall et internasjonalt byrå som kontrollerer internett. Eller kontrollerer domenenavnene. De har ansvaret for rotnoden. Og det de kan fortelle, det er at de kan si hvem skal kontrollere de forskjellige toppnivådomenene. Så de her oppe på toppen her, de har delegert ansvaret for .no til et organ som heter NORID. Så NO, der har du et organ som heter NORID. Som er den norske internettregistraren. NORID, de har ansvaret for hele NO, men de delegerer ansvaret ned igjen til de andre. Så Dagbladet, de har ansvaret, bedrifta Dagbladet, de har ansvaret for db.no. Organisasjonen Høgskolen i Molde har ansvaret for himolde.no, og så videre. Når du kommer så langt ned som det her, så deler du det gjerne opp i zoner. Så du sier at de domenenavnene som er under himmelde hører til samme zone. Og det er den zonen man har ansvaret for. Du deler ikke opp i zoner her oppe, du deler opp i zoner når du har kommet til slutten av treet ditt, hvor ansvaret er delegert ned. Hvis du ser på et sånt tre som det her, når du har fylt ut, du samler sammen alle domenenavnene som finnes der ute i verden, og så dytter du det inn i et sånt tre som det, så vil det bli et kjempedigert tre. Og så delegerer man ansvaret nedover, helt til man kommer ned til et nivå hvor det er håndterbart.
Så de som sitter her på NO-nivå, de bestemmer om det kan dukke opp nye ting på andre nivå her. Så når det kommer en ny bedrift som trenger et domennavn, så søker de Norid om lov. Og hvis de har organisasjonsnummer, så er de, har de lov. Det er det eneste kravet som er i Norge, at du har et norsk organisasjonsnummer. Da kan du få et domenenavn. Og så er det selvfølgelig andre regler. Du må ikke ta et domenenavn som tilhører en annen bedrift. Det er en del generelle ord som ikke er lov til å bruke. For eksempel kommune kan du ikke ta. Du kan ikke ta fylke. Men ellers så er det ganske fritt. Har du organisasjonsnummer, så søker du Norid, så får du en. Og da dukker det opp en ny node her nede med firmanavnet ditt, eller hva du valgte. Og den der, den zonen som er definert ut fra den noden, får du da ansvaret for, din bedrift. Så det navnerommet består av en hel haug med noder, og så kan du slå sammen de her, spesielt de nederste nodene, til det vi kaller en zone. Og det vi skal jobbe med i kurset, det er å legge inn den her informasjonen som er i zona. Det er det egentlig vedlikeholdet av DNS handler om, å legge til og fjerne noder i din zone. Og når vi kommer ned på sånn teknisk nivå, så vil man som regel begynne å kalle de her nodene for ressurser. Og da vil det også være sånne ting som at en node her, altså en node er et domenenavn. Det kunne vært, ja, dere vet jo om et som vi har brukt flere ganger, homehimolde.no. Det er en node i treet her. Den har jeg ikke tegnet, men den står her nede under Himolde. Der står Home. Men Home kan fylle flere roller. Den kan være en webtjener. Da blir det en A-ressurs. Da blir det rett og slett bare en IP-adresse. Hvis Home hadde vært en e-posttjener, det er den ikke. Men hvis den hadde vært det, så hadde det også blitt en MX-ressurs. Så bare husk at en sånn node i det navnetreet kan føre til flere ressurser i Bind eller TinyDNS, som vi skal bruke som navnekjennere. Ok, og det her, det å skjønne den oppbyggingen her, det er viktig. Så nå har jeg gjort mitt forsøk på å forklare det. Læreboka har sin variant. Hvis dere googler, så vil dere få det beskrevet på en tredje måte. Men det er alltid det treet som er i bakgrunnen. Og det å lage treet er ikke vanskelig. Det er rett og slett å ta et domenenavn, lese det fra høyre mot venstre. Da vet du at det første ordet du kommer til, det er toppnivå, det neste er andre nivå, og eventuelt videre tredje og fjerde nivå. Og så tar du rett og slett det der og dytter det inn i treet ditt. Og hadde du hatt en Excel-fil med alle domenenavna, og så kunne du laget et lite Python-skript som nettopp lagde det treet der. Litt sånn som den familieutforskeren vår. Her er besteforeldrene, ikke sant? Og så foreldrene, og så partneren, og så barna. Poenget er at det å lage treet, det er veldig lett. Og så må dere skjønne at ansvaret delegeres ned. Og så er det jo en del ting vi ikke har sagt noe om. Ja, du har delegert ansvaret ned, men hvem er det vi spør? Altså, vi har et domenenavn. Himolde.no, så skal vi vite IP-adressen. Hvem er det vi spør, og hvordan finner vi ut det? Hvis jeg hadde gitt dere det som eksamensoppgave, før dere hadde hørt en forelesning her, så hadde dere sittet der og ikke visst noe. Nei. Hvor skal vi spørre henne da? Og det er egentlig umulig å vite. Men ideen er at man bruker det samme treet igjen, at man begynner på toppen, og så spør man seg nedover. Akkurat samme som designet av ansvaret her, så begynner man på toppen. Ok, så vi skal spørre på toppen. Ja, men hvordan vet vi det da? Vi vet jo ikke, vi kan jo ikke spørre toppen, for vi har jo ikke IP-adressen deres, og vi kan ikke spørre noen om IP-adressen deres, for vi har ikke toppen. Nei, og da er det løst sånn at det faktisk fortsatt finnes 10 IP-adresser som alle i hele verden må vite om, eller kanskje det var 13. 13 IP-adresser som er fiksert, endrer seg aldri, og for å bruke DNS så må du vite de. De er alltid de samme. De 13 IP-adressene, de gir deg
muligheten til å starte her oppe. Har du ikke en av de 13 IP-adressene, så kommer det ingen vei. Så det vil dere se etterpå når vi installerer DNS cache, at den kommer med sin egen kopi av den filen. Uten de 13 IP-adressene så kommer du ikke i gang med DNS, for det at du får en sånn runddans. Jeg må ha IP-adressen til rota av treet. Ja, hvem skal jeg spørre? Jo, roten av treet. Og sånn kan du holde på. Derfor så har du altså en sånn fil med 13 IP-adresser. Skal vi se. Er det noe vi har sagt her? Navnrommet deles inn i zoner, det har vi sagt. Zonene er hierarkiske. Og en autoritet har ansvaret for hver zone. Også hver zone, hver node kan inneholde ressursdata. Det jeg snakket om at homehimholder.no kunne bare, både være en vanlig IP-adresse, eller det kunne være en MX-oppføring, og så videre. Og her er de forskjellige datatypene som vi kommer tilbake til. Så det eneste som kanskje er litt uklart, det er de her zonene. Jeg snakket om zonene helt nederst her, hvor vi på en måte hadde kommet helt nederst i treet vårt. Men han som har Norid, som har ansvaret for den noden der, har jo ansvaret for den zonen som består av underdomenene, fordi at han definerer hvem som har lov til å definere nye domenenavn under den der. Så det definerer seg zone på det nivået, men vi kommer til å operere her nede. Så var det de her, vi skal hoppe opp litt, så var det de her 13 da. Altså etter hvert som internett ble stort, så var, og DNS er den viktigste protokollen, samme hva du gjør. Altså skal du sende en e-post, det første som skjer, DNS-oppslag. Skal du besøke en nettside, første som skjer, DNS-oppslag. Lese e-post, DNS-oppslag. Samba, DNS-oppslag. FTP, DNS-oppslag. Alt sammen starter med at du har et domenenavn og må ha IP-adressen. Masse trafikk. Derfor så var det satt opp sånn at det var mange servere som hadde ansvaret for å svare for rota, spredd ut i hele verden. Og til å begynne med så var det nøyaktig 13 maskiner, fordi at det var det man hadde plass til, altså en IP-adresse tar så mye plass, og for å ta vare på den informasjonen inn i en pakke, så gikk det bare 13. Så en periode så var det 13 servere. I dag så fungerer det ikke sånn. Så når vi etterpå ser denne filen med 13 IP-adresser, så er det sånn at hver IP-adresse er magisk. Den peker til en hel haug med servere, som kan være spredd utover overalt. Så ikke tenk det som 13 maskiner lenger, men det er fortsatt 13 IP-adresser. Fordi at det skal passe inn i en såkalt UDP-pakke. Det er ikke så farlig, men uansett. Så det er, her oppe så er 13 IP-adresser som man kan kontakte. Og når man spør de, så spør man rett og slett, hvem er det som har ansvaret for NO-sona? Altså hvis man skal vite IP-adressen til db.no, så er det det man gjør. Og vi skal gjøre et sånt eksempel ganske snart, men vi må ta litt ressursdata som først. Skal vi se, er den lista der utfyllende? Ja, jeg mener det. Så hva slags data kan du lagre i DNS? Det er egentlig det det handler om. Og vi kaller det for ressursdata. Så alle ressursdata har et navn, eller egentlig en type da. Og den vanligste er A, som er rett og slett bare en IP-adresse. Domenenavnet mapper til en IP-adresse, og ferdig. Det er en A-oppføring. Og det er den som er aller mest brukt. Og de ressursdataene her, de ligger altså på zonen, ok? Ressursdataene ligger ikke på hver enkelt node, men de ligger på den zonen som er definert. Så for himmelen her nå, så ligger alle de her tingene inne i samme zone. Så det var IP, eller IP versjon 4. Og så har det da kommet på, når det kom på versjon 6 av
IP, så måtte vi finne ut hva skulle vi gjøre da. Skal vi doble A-en? Skal vi ta A 6 ganger? Nei, vi tar A 4 ganger. Som det hadde jo vært fristen å ha når det var IP 4, kanskje. Men her har det altså bestemt seg for at 4 A-er, den typen, er en IP 6 versjon. Og det er bare en definisjon. Ja, det kan vi jo vise. Det er jo ikke noe verre enn det. Det her, det er jo versjon 4. Ikke sant? 4 tall fra 0 til 255, skilt med punktum. Her nede har du formatet for en versjon 6. Som jeg må innrømme at jeg ikke kan i hodet. Men da ser dere forskjellen på de, at de er bygd opp helt annerledes. Og derfor så må du også, når du skal bruke de i zona di, så må du, markere at den ene er A, og den ene er 4A. Det neste du har som en ressurs, det er det som jeg bare pleier å kalle et alias. Det er når et domenenavn skal peke til et annet. Det er rett og slett bare et annet navn på samme domene. Det kaller de CNAME, canonical name. Så har vi mail exchange, MX-oppføring. Det er hvilken IP-adresse, nei, unnskyld, hvilket domenenavn er det som har ansvaret for e-posten for den zonen her. Så når du er i den zonen her, så kan du finne ut hvem skal jeg kontakte for å sende e-post. Det inneholder MX-oppføringen. Og det kan være mange MX-oppføringer, og da har de forskjellig prioritet, typisk 10, 20 og 30 og så videre. Og det er da for å ha litt redundans. Så en stor organisasjon har mange e-postkjennere. Google har dritmange, selvfølgelig. Og det samme har Microsoft og alle de andre leverandørene av e-post. Så har vi det som kalles PTR, som står for pointer. Og den går motsatt vei. Det er den som tar deg fra en IP-adresse til et domenenavn. Den ser dere veldig sjeldent, men det er... Hvis dere ser på det treet som jeg har tegnet her, eller som jeg har pratet om da tidligere, så vil dere se at her er ikke IP-adressene tegnet inn. Og det finnes faktisk da et eget tre som er helt identisk, hvor IP-adressene er tegnet inn på samme måte for å kunne støtte oppslag tilbake til domenenavn. Vi får se. Vi ser om vi klarer å vise dere det. NS, det står for Name Server. Og det er den maskinen som skal bli spurt om all den informasjonen her. Altså vi legger inn all slags informasjon i den zona for himmelde. Men for å få tak i den, så må vi jo vite hvilken maskin vi skal spørre. Og det er det NS-oppføringen som sier. Den sier fra hvilken maskin er det som har ansvaret for den zonen. Og da er det sånn at alle informasjonen, alle de ressursdataene, faktisk ligger på den maskinen. Vi skal prate litt mer om det der etterpå. SOA, det er rett og slett bare en som identifiserer hvilken zone det er og hvem som skal kontaktes. Og så har vi en tekstoppføring som kan inneholde hva som helst. Og de kan vi ha mange av. Og hvis dere husker litt tilbake, når vi holdt på med e-post, så hadde vi Sender Policy Framework. Og det var en tekstoppføring. Ja, vi tar en liten pause. Du kan ta det etter pausen, tror jeg. Masse eksempler. Bare gå igjennom. Hvis vi skal gjøre det... Bruke DNS da, til å gå motsatt vei. Hvorfor skulle vi ønske å gjøre det forresten? Altså vi har en IP-adresse og vil ønske å vite hvilket domenenavn det er knyttet til. Er det viktig? Jo, det har blitt veldig viktig i forhold til e-post.
Det er den aller viktigste bruken på grunn av spam. Husk når en e-postkjenner tar kontakt med deg. Det eneste, eller tar kontakt med din e-postkjenner. Det eneste du vet om han som tar kontakt med deg, er IP-adressen hans. Du vet ikke om han er en spammer, eller om han er Statoil, eller om det er norske regjeringer, eller om det er Google, eller om det er Himolde. Du vet bare IP-adressen. Og så tar jeg den serveren som har den IP-adressen og sender e-post på vegne av Statoil. Og så skal du avgjøre, er det her spam eller ei? Og det hadde jo vært veldig greit da, å vite om denne e-postkjenneren, nei, om denne tjeneren faktisk var eid av Statoil. Og det er det du kan finne ut. For hvis du da gjør et reverst oppslag på den IP-adressen, og så får du tilbake et domenenavn, som du vet er kontrollert av Statoil, det er sannsynligheten veldig høy for at det her er faktisk Statoil som prøver å sende deg e-post. Så i gamle dager så var det sånn at spammerne aldri hadde sånn reversoppslag. Så for 10 år siden så var det så lett å stoppe spam. Det var bare å sjekke. Hvis reversoppslaget ga ikke noe svar, kast det. Men så har selvfølgelig spammerne også blitt mye, mye bedre. Så de oppretter da ordentlige domener hvor du får et reversoppslag, og det matcher til et domenenavn som ser ut til å tilhøre et ordentlig firma, og så på en måte har den sluppet bort da. Men det er rett og slett for å sjekke identiteten til den som tar kontakt med deg. Det kommer en forespørsel som du vet IP-adressen på. Du tar den IP-adressen, gjør et reversoppslag, får et domenenavn tilbake. Det domenenavnet kan du sjekke hvem som eier, ved hjelp av en kommando som heter whois. Da kan du faktisk sjekke hvem eier det domenenavnet her, og da vet du hvem du prater med. Og det kan tidligvis være veldig, veldig nyttig. Så det er grunnen til at vi har det reversoppslag. Skal vi se. Jeg tror, bare sjekke her. Ja, det var det jeg mente. Så når jeg sier her at eksempel.org peker til 1234, så er ikke det realiteten. Det er et eksempel. Ok? For hvis dere sjekker hva eksempel.org faktisk peker til, så er det noe helt annet. Bare opp, så ikke jeg kommer med vranglære her. Så hvis vi vet, vi gjør et domene, altså vi har slått opp i DNS, og vi finner ut at eksempel.org peker til 1234. Hva hvis vi ikke visste det da? Det kom en forespørsel fra den serveren der, 1234, og så skulle vi bruke DNS til å få tak i domenenavnet. Jo, da bruker du faktisk DNS på akkurat samme måte, men du gjør om den IP-adressen der til en spesiell domenenavn som du spør. Så for å gjøre det versoppslaget, så er rota di blitt endret i stedet for bare punktum. Så har du den her inadr-arpa, så det har blitt rota di. Og så kommer IP-adressen, men stokka om. Og grunnen til at dette fungerer er jo fordi at man har bygd opp samme type tre som vi hadde for domenenavn. Det bygger man opp for IP-adresser. Og så kan man inne på det navnerommet der legge til oppføringer av samme type som vi har for domenenavnet. Men det jeg lurte på, det var hvorfor er det byttet om? Er det noen som ser det? Ja. Mm. Nei, du har helt rett. Altså, når vi leser et vanlig domenenavn, så leser vi fra høyre til venstre, så den viktigste, eller toppen, eller det du kalte global, kommer sist, og så blir det mindre og mindre spesifikt, mer og mer spesifikt, mener jeg, nedover. Mens IP-adressen, den er jo faktisk motsatt. At, hvis dere i hvert fall, dere kan ikke så mye om IP-adresser, men det ett-tallet der, er den globale delen, og så blir det mer og mer spesifikt. Så for at det skal matche samme mønster som vi har på domenenavn, så må vi rett og slett bytte det om. Så om du tenker på global lokal, eller om du tenker mer eller mindre spesifikt, det går for det samme, men
Men ett-tallet er den groveste oppdelingen. Den må komme der. Så blir det mer og mer nøye. Rett og slett for å matche samme oppsettet som vi har på domennavn. Grunnen til det er selvfølgelig at de her IP-adressene, når de er delt opp på den måten, deler opp internett i blokker. Så det her er den toppnivåindelingen kommer først, og så kommer andre nivå, og tredje nivå, og fjerde nivåindeling. Og det matcher for så vidt domenenavntreet vårt. Dette også synes jeg alltid det kan være vanskelig å forklare, men ideen er i hvert fall at rett og slett fordi at den globale delen, mest globale delen kommer først, i motsetning til en vanlig domenenavn, så snur du det om. Når det oppslaget der gjøres, så gjør du en spørring mot en pointer som gir deg tilbake da domenenavnet. Så det er litt rart. Du tar altså en IP-adresse, du gjør den om til et rart domenenavn, så gjør du et oppslag mot det domenenavnet og ber om en ressursoppføring av type pointer. Og det du får tilbake da, det er da domenenavnet. Fully qualified domain name fra IP-adressen. Det som er genialt med det her da, det er at du tar altså den samme designet av DNS og bruker det for begge deler. Både for å hente IP-adressen og for å hente domenenavnet fra IP-adressen. Så du har ikke lagd to forskjellige design, du bruker akkurat det samme designet. Det som er veldig interessant hvis dere begynner å tegne opp det treet for IP-adresser, det er at dere vil merke at oppdelingen i zoner blir helt annerledes. Fordi at de IP-adressene som vi har tildelt, de vil gjerne da bli delt inn i samme zone. Så hva er det jeg prøver å si? Jo, Høgskolen i Molde, vi har ansvaret for, vi kan kontrollere alle våre domenenavn, men det er ikke vi som har ansvaret for våre reversoppslag. Fordi at våre IP-adresser tilhører noen andre. Det er vår internett, vår internettleverandør, IPS, Internet Service, ISP heter det, Internet Service Provider, som kontrollerer IP-adressene våre. Så når vi, og det her er litt viktig å vite hvis dere skal begynne å drifte, når du skal legge til et sånt reversoppslag, så må du altså ta kontakt med internettleverandøren din for å få lagt inn det. Du kan aldri kontrollere det selv. Du kontrollerer domenenavnene dine under din zone, men du har altså ikke mulighet til å legge reversoppslag som går fra IP-adresse til domenenavn. Da må du spørre pent hos noen andre. Og det her er mer enn nok. Vi tar 15 minutter til, ok da, til 12-20 da, 14 minutter. Og så skal vi gjøre litt eksempler, for nå ble det mye prat.